Hallo, velkommen til en splitterny episode av Beam & G-Drive her på kanalen. Husk å se de andre episoderne, for eksempel vi har jo en julekalender nå. Så i dag er det et nytt forsøk, tror jeg. Så gleder dere til det. Det kommer senere. Her er en ny rally driver. Holy fuck. Fikk seg en smell i baken. Jeg kan prøve mitt beste på å ikke krasje. Men det er vanskelig å få meg Det er vanskelig å la meg kjøre en bil på Beam & G-Drive uten å krasje den. På sikt da, min mali. Det er glitch. Lander vi på hodet igjen. Som om det ikke var nok. Vi har det de andre gangene, vi har ikke krasja. Jeg driter i den svingen der, jeg kjører bare rett over her, og så kjører jeg rett over her. Og så vil jeg ikke havne ned der. Oh. Hvordan gikk det bilen i dag? Jeg tror jeg mistet litt av undersiden og frontstøtfangeren. Men jeg gir faen. Så let's fucking drive. Fiksa den igjen. Der. Let's drive. Okay, a rally driver's life. Kommer det virkelig så mye røyk etter når jeg kjører? Hoppa på feil hopp. Dette var bare alle relikser. Ja. Hvordan så den ut? Ok. Den svingen her har jeg blitt god på. Eller ikke.
det som har sett inne i den vakta? Den tar vi på nytt. Det som gjør røyk at jeg ser ikke hvor jeg skal kjøre. Oi, den klarer vi. Then we gonna die. We gonna die. Vet som jag röker att jag bara kör till lite stycke. Det får jag ställa i bilen spinn som jag. Hvordan da? Jeg tror han ville at du skulle bli der oppe. Au! Heller ikke. Så snudd nå og se hvordan det gikk med fronten. Oi. Så er det nå. Ok, kanskje jeg skal ta den. Her, baksetfangeren henger litt. Fronten ser litt som spæn, spæp, spæp. Double pub! Au. Tror jeg knuster ut da. Døra mi er åpen. Det var jo dumt da. Døra mi er åpen! Døra mi er åpen! Fuck. Døra mi er åpen. Skal du ha litt i bilen for deg? Hvordan ser det litt ut i dag? Vet ikke. Dashcam etter den alvorlige krasjen til Balder og Oskar. Oh. Ok, her er en mix av alle rare og dårlige og morsomme og bra rally crash. Holy moly! Jeg skal prøve å hoppe ut der uten å lande på hodet. Uten å i hele tatt rull. Holy moly! Nei. Oh. Ja, la meg bare si at det er en bra start. Her er alle YouTube-seere. Vi skal... Holy fuck! Hva er det som står der? 189. Ja. Yeah. Nei! Ok. Takk for at du sa på. Legg igjen en like, abonner.